I grålysninga legger hun ut. Magnhild Snaprud skal på arbeid. En times tid senere følger mannen hennar, Kristoffer Christensen, etter på sin måte. Heimen deira, Listøl, en halvt vegløs fjellgard 575 meter over havet. Listøl ligger i Åseral kommune, langt nord i Vest-Agder. Magnhild Snaprud lærer, og denne formiddagen står uteskole på timeplan. Ja, 80 centimeter, kjempebra! Hun liker å være ute med skolebarna. Var hun ikke friluftsmenneske, kunne hun vanskelig ha levd livet på Listøl. Etter en times livfull leik i skibakken samler hun elevene sine rundt bålet til mat og prat og en skvett kakao. Uteskole vel egentlig favorittfaget mitt. Det det? Ja, det tror jeg. Og særlig på en dag som dette, som det litt rusk. Men masse gode opplevelser. Ja. Ungene storkoser seg. Jeg jo veldig opptatt av gode opplevelser i naturen. At de får et godt forhold til det å være ute og lære å trives i all slags vær. Og så det kanskje ekstra viktig å formidle disse verdiene i en tid da det PC og dataspill og PlayStation og sånn som dominerer interessene til de unge. Absolutt, det lokker jo det. Men du ser jo på disse her friskusene, de synes jo det supert å være ute. Sant vel? Kristoffer Christensen også utdannet lærer. Men han har likevel et annet arbeid. Han bygningsmann. Han lafter tømmerhus. Ja, vi prøver den. Ja. Stemte ikke helt. Stemte ikke helt, nei. Hva som står igjen nå da? Nei, vi må ha en justering inn i gappen her. Den litt for bred i forhold til overhugget i stokken under. Vi hører allerede av det vesle du har sagt at du ikke norsk, du kommer fra den sørlige delen av Danmark, fra Falster. Fornekter seg ikke, nei. Stemmer det. Hva det som får en ung mann fra Danmark til å interessere seg for norske tømmerhus og lafteteknikk? Ja, jamen, jeg føler jo i grunden, at det håndverk. Det i forhold til min utdanning som tømrer, der føler jeg, at det noe av det beste, du kan komme i. Det den rene vare. Det ordentlig fyro. Skikkelig tømmer. Hva skal du bruke dette til? Nei, den har jeg tenkt meg, vi skal stå en time på gården i skogen. En gapahuk? Gapahuk, ja. Og der skal du sitte og filosofere over livet, eller? Blant annet. Ja, hva planer har du for den? Nei, i utgangspunktet skal den opp og stå på en veldig fin plass i skogen. Og det så å kunne reise dit en lørdagskveld og ha litt bålkos med fruen. Og i dag det så grei plass i forhold til overnatning på rådyrjakter. Ja. Tenk vi skulle på ski. Hva skal du med? Skitur? Ja. Ok. Rette vær å gå på skitur i, ja. Ja. Dagen over, arbeidsdagen i alle fall. Ja. Men det har blitt væromslag, det skikkelig ruskete. Dette ting du vant med? Ja, vi har opplevd det iblant, så det jo vind. Men i dag tar det så litt lenger ut enn vanlig. Og dette har det altså frivillig gått til. Hvordan havnet det her egentlig? Jeg har vært her siden jeg var bitteliten. Dette mitt barndomsparadis. Mine foreldre kjøpte det, eller hadde dette som hytte fra jeg var liten.
Det har vært i slekta i 3 generasjoner nå med oss. Men du, en ting å ha dette som feriestad, noe helt annet er å bosette seg her og ha det som heim. Hvordan kom det på det? Det er jo sammentreff flere ting. Litt flaks og... Ja, der kom snøen. Raser det ned på taket? Kom snøen, ja. Men sammentreff litt flaks og noen tilfeldighet, og gården eller husene var på familiens naboer sitt, og ja, jeg hadde lyst på å drive litt for meg selv, og for å kombinere de utdanningene jeg har tatt. Skal det bruke disse husene bare til eget formål som heim, eller har det andre planer også? Nej, vi har lidt andre planer. Man kan sin far startede i 1999 på restaurering af låven og har brugt et par år på også at indrede den med lejlighed. Så vi har en 8 sengeplads og kunne være veldig kjekt å få utnyttet det potentiale i forhold til en overnatning og tage folk med i skogen og på heia. Det er blitt mange skiturer på Magnhild og Kristoffer. Det var enda til naturgleda som førte deg sammen, da de studerte friluftsliv ved Høgskolen i Bø. Kan det forklare hva du opplever på disse skiturene? Det ganske bra med dyreliv i området. På veien hit var der jo årfugl, og så var der elgtrukket og ko og kalv fra i natt. Det var så fine opplevelser. Her oser det bonderomantikk fra hver en krok. Er det 2 romantikere her som har funnet veien til huset oppe i skogen? Ja, en må vel være litt romantisk anlagt for å kunne bo på en plass som dette. Ja, det hjelper. Men har det bodd her lenge nok til å oppdage at det også må en god del realisme til? Skal det klare dette livet? Ja, nå har vi jo bodd her i 2,5 år. Og det er jo noen utfordringer her som ikke vi ville hatt andre steder. For eksempel var, fjorårets sesong så hadde vi nøyaktig 1,5 år som ikke vi hadde bilvei her til. Og det merket vi. Da var vi litt lei på slutten. Og i tillegg til snøen så er det også mange kuldegrader og sterk vind ofte. Hvordan er det å bo i et gammelt og ikke alt for godt isolert hus når kvikksellet kryper ned mot 20 minus? Det har i grunden sin charme. Charm? Ja. Du er tæt på mange av de elementer i naturen, som vi i grunden setter pris på. Ja, men når klokka ringer om morgenen, og det er is på vinduet, og det er kuldegrader i rommet, da er det fristende å holde senga en stund. Men da er det om å gjøre å skynde seg ned her og få fyrt i ovnen og krøke seg sammen foran den. Så går det. Hva sa folk da de fant på at de vil flytte hit opp? Skru klokka 50 år tilbake, liksom. Ja, det blir sagt veldig mye. Mye forskjellig fra begge familier, både i Danmark og i Norge. Svigermor, hun mente vi var... Nå var det klækket i hovedet. Det var ikke, det var ikke sånn helt normalt å få den idé.
Så hun tok telefonen til Anna Berg, som født og vokst opp på denne plassen, og bodde frem til 53. Men hun avviste at det skulle være noe i veien med oss. Vi var friske. Fikk folk rett da i at det var grunn til å advare dykk, eller? Nei, nå har vi jo bodd her en stund, og det er ingenting som tyder på at vi forsvinner med det første. Denne skal brukes til grindebygg. Ja, Det er vel. ikke bare grindebygg, men konstruksjonen blir grindebygg, men det er tenkt som med gabberhugg. Det også. Ja, gabberhugg med i skogen, i grindebygg. Men altså, nå har vi sett deg drive og lafte på en gapahuk, Ja. tømmerbygning, og så skal du til med et grindebygg som også skal bli en gapahuk. Hva er meningen med å ha to forskjellige byggeteknikker? Ja, jeg synes det er veldig artig bygg å ha i skogen. Og det er jo historikken i forhold til byggeteknikker og sånn, der er det jo veldig artig å ha litt forskjellig representert i skogen. Litt mangfold, kan du si. Ja. Ser du på de oppgave også å være en slags kulturformidler oppi alt sammen? Tradisjonsbærer? Ja, det blir jo litt det. I hvert fall i forhold til den byggemåten som vi nå driver i. Det blir det, og det er jo viktig å ta vare på de teknikkene. De dør jo ut hvis ikke de blir holdt i hevd. Så jeg føler det er voldsomt viktig å ta vare på det. Så er det kveldskos framfor peisen, med pinnekjøtt stekt på glør. Glosteik er det lokale navnet på retten. Og dette er julemat og festmat i Åseral. Det er jo hyggemat, vil jeg påstå. Men det er ikke noe jeg kjente til i det hele tatt før vi kom til Åseral. Det er veldig lokalt. Så pakker jeg kjøttet inn i lefsa. Jeg tror han dansken er litt mer skeptisk. Det tar veldig lang tid før du får dette i munnen. Etter hvert så får jeg vel tage på det. Og så står det et par tallerkener med, er det suppe? Det er saftsuppe. Saftsuppe? Og det er faktisk, tross hva en skulle tro, så smaker det veldig godt sammen med det salte kjøttet. Du får den her søde og salte smaken. Veldig godt. Grindbygget han felte tømmer til i vinter, er gjennom våren blitt saga og reist, men det som skulle bli en gapahuk, er i stedet blitt et reiskapshus på Listøl. Det er bygd på gammelt vis, med emne fra skogen til bindingsverk, og trenagler til å holde det ihop. Og så legger han siste hand på gapahuken i lafta tømmer, reist på åskanten i skogen ovenfor gardstunet. De er opptatt av naturen. Ikke bare av å nyte han, men like mye å nytte han. Gjøre seg nytte av det spiskammer han er, som må plukkes opp i skogen en fredfull høstdag. Ja, det var kanserall. Så deilig. Og de er gøy å plukke det her. Det går så fort. Og enormt med såpe i år. Ja. Særlig traktkantarell. Ja. Og så er det å ta korga med hjem på kjøkkenet og starte tilregninga. Er det laurbærblad? Ja, det er det. Det er med på å gi en god smak. Ta etter, ja. Samtidig som det jo er ganske fint det. Har denne soppen vært gjennom en spesiell prosess nå etter at du kom hjem med den? Ja, i går kveld så
kokte han i ei eddiklage sammen med en del forskjellige krydderier. Og så skal han ligge og hvile en stund. Og så nå kommer han på glass da. Sammen med olje. Olje, ja. Olivenolje. Og da, hvordan bruker du den da? Det er veldig godt som tilbehør til viltretter. Der en bare spiser soppen sånn som den er nå. Så den skal ikke hverken steikes eller behandles på annen vis? Neida, den er ferdig. Dette er vel slik som bestemor konserverte det? Det kunne vært, men det å bruke soppen, det er faktisk ikke noe en gjorde for lenge siden i Norge. Det er vel i moderne tider at vi har begynt å utnytte soppen som en ressurs. Så da var ikke like flinke å utnytte alle ressursene i gamle dager? Nei, men det er jo skummelt med sopp da, det visste de vel. Så, Men du har altså en god del sopp som ser helt annerledes ut her borte. ja. Og det betyr vel at du har tilredd den på en annen måte? Ja, jeg bruker sopp til litt forskjellig, men jeg tørker en del. Særlig traktkantarell, som er det samme som er på det glasset her. Kjempegodt med tørka, som en bare kan smuldre over saus eller supper eller Bruker det som krydder? Ja. I sommerhalvåret har Listøl vegsamband med omværa, selv om grusvegen er både bratt og smal. Og når Kristoffer skal på arbeid, har han byttet ut firhjulingen fra i vinter med bil. Utenom å bygge hus i gammel stil har Kristoffer deltidsarbeid hos fylkeskonservatoren i Vest-Agder. Her skal han prøve å finne alderen på et gammelt stabbur i en grannebygd. Det gjør han ved å ta ut ei kjerneprøve fra pilaren under stabburet. Pilaren er av eik, og ved hjelp av et innhålet bår tar han ut ei tynn søyle av treet fra den ytre kanten og helt inn til midten av stokken. Ved så å telje årringer kan han finne alderen på treet og stabburet. Avstanden mellom årringene forteller hvor fort treet har vokst. Og har en nok prøver av et treslag fra et område, så kan en få fram ei såkalt grunnkurve. Den kan fortelle hvor fort eller sent til dømes eikeskogen i Rogaland har vokst til skiftende tider. Og ved å ta en kjerneprøve fra et hus eller en gjenstand og sammenlikne resultatet med grunnkurvene for ulike områder, kan en finne ut hvor materialet kommer fra. Et eksempel er jo Osebergskipet, som ble stedfestet til Vestlandet rundt Haugesundsdistriktet. Og det var på grunn av grunnkurven nå som er utarbeidet her i Agder-fylkene. Kristoffer restaurerer også eldre hus, til dømes dette stabburet som ligger i en nabogrend til Listøl. Og så er han ute på synfaring og hjelper de som skal restaurere husene sine ved å utarbeide planer som tar hensyn til arkitektur og materialbruk, og å lage kalkyler over arbeidet. Denne mannen planlegger en omfattende restaurering av gardshuset sitt. Det er en 400 år gammel slektskap som jeg overtok i 1980, og som jeg hele tiden har ønsket å restaurere. Og vi har nylig fått satt i stand stabburet. Det er fra tidlig 1600-tallet. Selve våningshuset her, det er fra 1700-tallet. Så det er en stor forpliktelse som ligger i å overta slike eiendommer. Men det er også en stor interesse å på en måte få restaurert dette slik det en gang var. Hjemme på Listøl har Magnhild fått besøk av en kvinne med sterk tilknytning til gården. Arna Berg er oppvoksen på Listøl og bodde her til gården ble fraflytt i 1953. Nå er hun tilbake og får en innføring i en form for ressursutnytting som nok var ukjent i hennes tid på Listøl. Jeg slumper jo da, når jeg skal lage tyttebærlikør nå, så min slumpeoppskrift er å fylle glasset med tyttebær, og så fyller jeg med sukker, og så fyller jeg med sprit. Da jeg var liten og bodde her på Listøl, så var jeg med mamma mye og pillet tyttebær på heiet. Men vi lagde ikke likør. Nei, hva lagde dere i stedet for? Nei, vi kokte tyttebærsylt og hadde på krukko og glas, og så la vi i tyttebær hele på sånn flaske og hadde på vatten.
Jeg var jo født i Gamlestova her på Lisdøl. Så jeg tenkte på det i ettertid, at da var jo allerede min interesse for gamle hus da jeg var liten. Å ja, det har du fremdeles. Ja, jeg er det. Gamle hus er sjel, vet du. Hvordan var det å leve de 10 første åra av livet på Lisdøl, så avsides som det her er? Du vet, for meg er Lisdøl det er barndommens paradis. Det var jo en fantastisk tid. Vi hadde dyret, og vi hadde naturen, og vi hadde stor fantasi. Husker du flyttedagen? Jeg minnes godt dagen, for det var jo solformørkelse akkurat da, sånn at det ble mørkere i luftet, og fuglene sluttet og sang, så det ble litt tunge dag. Det ble nesten litt symbolsk, da. Det ble litt symbolsk, ja, det gjorde det. Men barndommens paradis, sier du, trass i mange tunge tak. Det var kanskje en god ballast å få med på ferda videre? Ja, veldig gode. Jeg ser på det som, du kan si, det vi opplevde da, med at vi måtte være med og ha plikter og arbeide på gården, og liksom den springingen opp og ned bakken. Altså, vi ble veldig sterke av det. Så jeg tenker det var jo det året som la grunnlaget for at en nå i voksen alder har kunnet hatt mye energi og høyt tempo på ting. Men hva syns du nå da om at barndomsheimen din har fått nytt liv? Jeg tenker det er så moro. Jeg må si det, altså. Jeg er så glad når jeg kommer opp og ser at det her er liv i huset, og ljus i vindaugen. Men det er ikke litt vemodig da å komme hit og vite at her er det framandfolk som har tatt over? Nei, det er ikke vemodig, for jeg tykker tvert imot, så er jeg så glad for at det er noen som har tatt over, og som bor her, og vedlikeholder og pusser opp og holder ting i stand. Høsten er også tida for jakt, en annen form for ressursutnytting. Og tidlig om morgenen den 25. september er Kristoffer på plass i slaktehuset nede i dalen, der jegerne legger planene for den første dagen av årets elgjakt. Og så må vi for godt skyld spare kjønene. Ja, det er det. Ikke ei kjøer. Nei. Det må vi ha. Kjønene, de er sveda uansett. Og så dreier det til fjells, til fots og på mer rastgående framkomstmiddel, til timer i sitrende spenning. Ja, nå er alle postene på plass, og nå kan de bare begynne å drive. Kan ikke du ta og så gi beskjed videre utover du som er lengst ute? Gjengen har delt seg i 2. Noen går etter avtaler ruter i håp om å kunne jage opp et dyr. Andre sitter på post og venter på at elgen skal komme inn i deres synsfelt. Her sitter du altså på din post, time etter time, aldeles alene, og lite skjer. Og likevel så er du med på dette. Hva er det som får deg til å gjøre det? Jeg liker jo å komme ut i naturen. Og så det her er jo en veldig artig måte å være her på. Og så er det ganske bra å bli med folk ut. Og det blir jo, kan du si, veldig individuelt de opplevelsene vi får, men så har vi jo bålkosen og praten, og det er like viktig. Under bålkosen går praten om det karene har sett og ikke sett, og om planene og strategiene for neste økt. Dette er kameratskap, uten omsyn til skillnad i alder, i stilling eller stand. Hjerte. Elghjerte fra i fjor. Kunne du se hvordan styr det var? Det var en okse og en kjør. Det var ikke kolme. Nei, vi var i tvil om vi så, men det var sannsynligvis bare oksen som tok en rundtur. Akkurat.
Om ettermiddagen har mennene flyttet seg til et nytt jaktterreng. Og flere har dessuten bytt oppgaver. Kristoffer er blant de som nå er ute og jager. Hallo, Roger. Hallo, Roger. Og med låg røyst over walkie-talkien orienterer de hverandre om det de ser og det som skjer. Jeg er bare 150 meter fra en helg. Han ligger ned. Jeg vet ikke hvor det er for noe. Det er på sørsiden eller østsiden av den kønnen. Må bare oppse han. Ja, den oksen, det var en... Grattis. Så det ble dyr. Meldinga har nådd alle i jaktlaget. Første dyr er felt, æra er redda. Selv om det bare ble en kalv. Men vi fikk en kalv. Ja, det var super. Ja, kjempe. Det ble uttelling, det. Skikkelig jobb. Ja. Og dette er bare den første av mange jaktdager i Haustfjellet i Åseral. Igjen er det bålkos, men nå ved gapahuken overfor Listøl, og Magnhild har tatt plassen til jaktkameratene. Kaffen koker, pannekaka braser over bålet, med nyplukka blåbær som krydder, og haustkvelden er god. Har de funnet lykka her oppe? På Listøl? Ja. Vi har funnet mye av lykka. Altså, det er mange ting her som gir lykkefølelse. I forhold til det med å ha naturen rett utenfor døra og kunne vågne på morgenen og skodda ligger nede i dalen mens sola skinner på fjellene her oppe. Se ørene over huset. Ut og plukke bær og sopp og ha det tilgjengelig. Kunne ut når som helst egentlig, etter at en kommer hjem fra jobb, uten å trenge å gjøre en veldig stor innsats for å komme seg ut i det som vi trives i, som i naturen. Kunne sitte på verandaen og være i naturen. Det er fint. Men er det noe det sakner? Ja, vi har mye bra å gjøre, men iblant så sender jeg i hvert fall et par gode tanker mot Danmark. Så vennerne, kompis og familie. Men jeg føler meg også privilegert, for når først vi har besøk, så er de her, og vi har mye kvalitetstid. Hvis det skulle bli litt sånn spåmenn og spåkvinner på tampen om 10 år, hva er det da? Det enkleste svar er vel å si at tiden får vise det, men forhåpentlig er vi her.